Vi kan egentlig takke showgruppa, fordi hadde ikke de hatt showakademiet, så hadde liksom ikke vi blitt en gruppe sammen. Vi hadde ikke vi vært her. Nei. Hva det beste med å være en del av showakademiet, da? Ja, dere så godt oppdratt, Todd. Jeg har helt sånn lærerdrømmen min oppfylt. Da skal vi se ja. Det er så fint fordi at alle inkluderer alle, og alle er egentlig veldig gode venner. Det er egentlig resten av jenter, men her har vi en gutt. Ja. Den eneste gutten i gruppa. Jentene er ganske snille med meg, selv om jeg er en gutt. Det er sånn at alle får være seg selv, og det er ingenting å si hvordan du ser ut eller noe sånt. Mm. Er dere klare? Ja! Fordi jeg er klar til å ta dere imot nå. Yay! Lykke til, lykke til! Det er mange sånne øvelser som vi gjør av og til, for å få vekk nerver. Okay, det viktigste når vi kommer ut der, før vi begynner, det er at dere tar en dyp pust med magen. Inn med nasen. Hallo! Å opptre foran dommene, det blir litt sånn ekstra stort, fordi vi vet hvor flinke de er, og gjerne vi har hørt de før. Hei, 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 hei! Kom til meg! Kom til meg! Hei! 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 Nå har dere ventet en stund. Ja. Ja. Ser dere ut på scenen her? Ja. Den er ganske stor, men dere er jo vant til å stå på en scene. Ja. Jeg ser at dere kommer til å ha det gøy. Ja. Kom igjen! Lykke til! Hei! Har du lyst til å bli med hos dere? Ja! Hei! Hvem er dere? Vi er Showakademiet. Showakademiet? Ja. Ja. Hva heter dere for noe? Jeg heter Fie. Jeg heter Isabel. Jeg heter Lilly. Kan du gå bort til de andre bare mens vi snakker? Så for så langt unna. Der! Ja, så der er det. Hvor er dere fra? Vi er fra Stavanger. Stavanger, ja. Og hva er det dere skal gjøre? Vi skal synge en sang som heter This Is Me fra The Greatest Showman. Ja, og... Oh. Akin er veldig glad i The Greatest Showman. Oh. Hvor lenge har du sunget sammen? Kanskje sånn ett år, to, et halvt. Ja, men vær så god når dere er klare. Bare begynne. To be ashamed of all of my scars. Run away, they say, no one will love you as you are. When the sharpest words wanna cut me down, when the silver flood is gonna drive me mad, I am brave, I am bruised, I am who I'm meant to be. This is me. Me.
Hva skjedde nå? Hva skjedde nå? Altså, for det første, så er dere bare tre, og så plutselig er dere mange flere. Det var én ting. Og du som sto, du sto liksom der borte, og så tenkte jeg, hun er litt nervøs, og liksom, og så begynner hun å synge, så er jeg sånn, for en, ok, nydelig stemme. Og så er dere nydelige alle sammen, men altså, han er divaen der. Oh my god! Eneste gutten og bare er... Altså, du er jo helt fantastisk. Unnskyld meg, ja, det var gøy. Altså, da dere sang «This is me», så trodde jeg på dere. Dere er den gjengen der. Dere er showakademiet, og det er show dere lever og brenner for. Gud bedre koste meg. Jeg kjøper billetter til show. Bare én ting å si. Elsker dere. Men har vi sett det før? Nei. Eller skal dere bare gå rett? Diva Noah, fortell hvordan du har det under den grønne trøya di akkurat nå. Sykt gøy. Ja. Helt overrasket. Hva faen om jeg kommer bort her og får gullknapp, liksom? Ja. Dere er videre til, direkte videre til semifinalen, Norske Talenter. Jeg bare blir her. Jeg visste ikke at de kom til å bli så wow. Nei, superhyl. Takk selv! Tusen takk til dere! Hadde dere det gøy? Hadde dere det gøy, folket? Ikke onkel Hakim! Jeg ble så glad. Tusen takk for at du har gjort dagen min. Jeg elsker deg! Jeg elsker deg! Vil du se mer fra Norske Talenter, se fulle episoder på TV Norge, eller se med på Discovery Plus her, eller på YouTube.